Hei og velkommen til årets siste episode av Mino spiller Minecraft. Og dette blir da rett og slett sesongavslutningsepisoden, tenker jeg. For at nå vil jeg bli ferdig med denne serien før julaften. Og det begynner å nærme seg nå, vet du. Og siden vi på den 20. desember når denne her videoen blir recordet. Vi håper at vi så kommer den samme dagen som jeg blir recordet. Men vi får se, vi får se. Uansett. Poenget mitt nå er at jeg, som jeg lovte i forrige episode, er at jeg skal besøke en village som jeg vet bor det i der en plass. Så da tenker jeg rett og slett at vi bare skal tenke på det i denne episoden her. Det er mulig denne episoden blir litt kortere i forhold til det som er planen. Det blir dessverre ingen innledningsepisode, for at jeg hadde tenkt for at da må jeg ha svart ull og de greiene der, og så må jeg ha ting som jeg ikke har som jeg gjerne vil bruke, ikke sant? Og derfor jeg bare tar det på min egen tid og se hva vi gjør for noe med det. Og hvis jeg gjør veldig mye endringer med den der verden her, ikke sant? Off cam, noe jeg sikkert ikke kommer til å gjøre, så skal det ikke se bort ifra at det kan komme en bonusepisode i Romula, for eksempel. Men vi får vente og se og hva det har å by på. For øyeblikket så er det å avslutte denne serien og rett og slett komme i gang med nye Let's Play-serier og slik ting. Unnskyld. Jeg skal også komme i gang videre med en annen Let's Play-serie selvfølgelig. Jeg har en idé på hva jeg vil gjemme videre på kanalen min nå. Så du skal ikke se bort ifra at det kommer noe på kanalen min som er noe annet enn Minecraft snart. Jeg har en idé til hva det kan være, men jeg skal ikke si noe, for det er mulig at ting kan forandre seg. Men jeg skal si så mye som at det er så at den serien jeg tenker på å gjemme for dere nå, veldig snart, det er en serie som er veldig nær for meg. Fordi at jeg er veldig glad i den serien. Det er faktisk favorittspillserien, for å være helt ærlig. Så derfor så har jeg litt lyst til å gjøre det, og med tanke på at, ja, nå gir jeg et lite hint, med tanke på at det kommer en remake i løpet av neste år, av et spill i denne serien, så er det litt av det derfor at jeg velger å game det mystiske spillet for dere. Så ja, det blir interessant, det blir det jo. Og så får vi bare se hva vi synes om det når den tid kommer. Men vi skal begynne med å besøke den villagen som er borte der en plass. Så la oss komme i gang. Ok, da har vi kommet oss på ut. Og der er også villagen. Den er ikke så langt unna, for huset mitt er borte der en plass. Tactical T14 lower 5 her nå, men det er sikkert bare på grunn av at det er litt sånn avstandgrenen min er på litt kort. Jeg håper ikke det ødelegger for recordinga, men jeg kan ta en liten titt. Dette var feil plass. Jeg skal på videosetting, så hvis jeg går på 10. Sånn at load forhåpentligvis ting litt fortere frem, og da håper jeg ikke blir for mye lag for meg hvis ikke så må jeg sette ned. Men da ser jeg i hvert fall et smule lenger. Ser ting tackle litt tid før jeg loader frem her, folkens. Men det skal sikkert gå bra. Men uansett, det er en village her, og jeg har veldig lyst til å sjekke om hva vi kan finne for noe her. Ta, ja, hva de har for egentlig. Kanskje noen poteter, kanskje kan begynne å så det på den plassen. Selv om det er kanskje ikke så veldig mye som tenker på det nå, men jeg har lyst til å ha poteter på plassen. For dette har alt det andre, unntatt poteter og, ja, det er vel, hva heter det? Den jeg tenker på. Ja, det er en måte relatert ting til som du kan så i bakken som jeg har. Mangler, mener jeg. Skal se her. Her har vi slik, ja. Ja, her har de lagd en liten brygge her, ser jeg. Jo, jeg lurer på om det må ha vært i 1.13, tror jeg, hvor det kom nye typer villages, tenker jeg. Det må være det. Uansett, denne verden her var jo laget 1.12, så det er sikkert så hardt jeg ikke kan finne den her, men når det kommer en ny verden, så kan jeg finne noe sånt nå.
Men dette var det jeg tenkte på, og det var beetroot. Hva er det den heter på norsk? Er det jeg kan gå over på det norske språket på Minecraft også, men jeg vil helst ikke gjøre det. Jeg liker å bruke Minecraft på engelsk. Men det er jo en ting som kan bli sådd bortpå der, men jeg har egentlig ikke noe særlig bruk for egentlig. Jeg kan bare sove på at det er sånn, og så kan jeg pelme de to der, for de trenger etter. Og Nasse går jo når jeg tar oss ro, men som du ser så metter de ikke så veldig. Men her har vi også poteter, sånn som jeg tenkte det. At det er noe vi må ha bortpå der, så jeg kan ikke ta med meg noen poteter, selv om det er ikke noe skjerm i vits å ha det bordet der nå, men jeg vil legge det på der likevel, og det ser ikke ut som det er sånn veldig stor village da. Skal vi se, er det du som trader med det der kart? Er det ikke han der her som trader med det, det kartet til den der dimension-greiene? Jeg burde nesten hatt en tid hvor det er en serie, altså. Sett hvordan det blir, og det er mye forberedelser på det. For først så, jo mindre jeg er så heldig da, at jeg får en spawnpunkt som er rett i nærheten av den. Det er jo bare veldig kjekt, men jeg mener det er han her, som du må trade sånne med, eller et eller annet sånt nå. Emeralds, jeg tror det er det du må trade med, og så får du et eller annet sånn kart. En sånn mystikkort, jeg vet ikke hva kart heter for det, men en kart som gjør det lett for deg å finne av Mystic Mansion, og det kan jo hende at det kartet til meg er langt unna huset mitt, så det er veldig kult å finne den der en gang, men vi får se. Her har vi det med hester. Det er jo noe jeg ville hatt, for så vidt, når det kom til den lille loven min borte der, har en hest inn der. Så tror jeg egentlig at jeg egentlig burde ha laget en sånn ukank på den andre siden, så at det kunne gått inn og ut der, men ja, shit det. Jeg kan se om jeg får til den. Kom igjen da. Jeg liker svart, så hvorfor ikke? Ja, jeg tror det var nesten. Kom igjen. Der fikk vi en tullvis. Men jeg har ikke saddle. Så det kan bli et problem. Og så når jeg hoppet å ta igjen forresten, er det sånn var det, ja. Ok, det var sånn det var. Nå husker jeg hvordan det var. Ok, greit nok. Da har vi den hesten der. Så å si, som jeg kan ta med tilbake hvis jeg vil. Jeg må ha en saddle. Og jeg lurer på om de har det. Det hender seg da, at de vil ha det. Her har vi smeden de steller med. Har de her fikk et egg. Det har jeg ikke bruk for nå. Skal vi se, har det ikke noe i furnace deres? Nei. Det hender seg, de har det en gang iblant, tror jeg. Jeg tror ikke det er så ofte de har det, men altså, det er jo mulighet for at de har det. Ja, så har vi saddle. Ja, vi får diamonds. Vi får obsidian. Og vi har eple her, og de har til og med en iron helmet, som ja, hvorfor ikke? Jeg kan bytte ut den jeg har, og så kan jeg ta den nye stedet. Sånn, tenker jeg. Ikke at han så var så nødt seg ikke var, men det er fint at du må ha den. Nå begynner det å bli kveld. Ok, da kan vi være ute litt, folkens. Dør jeg nå, så er det ikke så nøye. Mister jeg levelsene mine nå, så er det heller egentlig ikke så veldig nøye. Oi, her var det. Jeg har lyst til å sjekke inn her, folkens. Åh, det er så fælt å ødelegge veien deres, men jeg må komme inn her. Ja, gå inn, du. Oi, her var det vanskelig å gå. Det skal jeg gjøre. Jeg kan fikse det for deg. Skal vi se. Ja, sånn fikk jeg. For da får vi muligheten til å gå her. Ja, det stemmer du. Du får ikke lagd sånne muligheter. Det har vært gras på den først. Nå kan du gå inn, vet du. Nå er du trygg. Skal vi se. Jeg har lyst til å sjekke opp på toppen her, folkens. Det er rart at jeg tok med en pil og bua mi, for jeg mener jeg har det. Det virker som Nita har vært veldig bra jobb med å bygge det her, men det er jo greit nok. Det gjør jo ingenting likevel. Kan jeg se monsteret forresten?
siden det er jo blitt natta nå, og jeg må jo bekjempe meg noen monster uansett, så når jeg skal hjemme over at likevel, tenker jeg, så skal vi se. Jeg vil hoppe over her, sånn. Det bruker ikke alltid å være så veldig mye her, men jeg tror, jeg mener at det skal komme nye versjoner av Villager. Det får jeg jo ikke sjekket på denne veien her likevel, med tanke på at den begynner vi 1.12, men det har vært litt stille å sjekke ut om faktisk, og sett på hvor stille de er, for jeg tror de har litt sånn andre stilige bygninger. Jeg så en video på det her om dagen, og da så jeg at de, og da skjønte jeg at de har laget forskjellige litt mer varianter når det kommer til bygningene dem, så det er egentlig litt mer kulere bygninger. Så vi må nesten, så det vil jeg gjerne ta en titt på en dag. Jeg kommer med en edderkopp mot her med. Skal vi se, hvis jeg hopper over her så har jeg litt bedre plass å stå på hvis du klatrer opp her. Jeg visste jeg kom til å gjøre. Come on. Sånn, ja. Skal vi se, det var den hesten der jeg tok, fikk til å bli venn min i sted, vet du, jeg tror det. Det er greit, det er akkurat redde for, akkurat det som står her, er ikke akkurat redde for Zomber da, men jeg mener det er han i hvite frakken der, hvor du kan få en sånn der kart i Mountain, til den Mystic Mansion. Det har vært litt stilig å sjekke ut den, men jeg vet ikke hvor nærmest det er den. For å være helt ærlig. Det hadde vært en veldig kul måte å avslutte en serie på en gang, da, og rett og slett ha det som en mål, at du skal komme til den der i mansion, og så skal du ja, prøve å slåss mot disse her folka som er der, og komme levende fra det selvfølgelig. Da må jeg gjøre forberedelser, og da burde jeg kanskje sette meg inn litt inn i potions og slik ting også. Men jeg tror ikke de har så veldig mye mer å by på her egentlig. Når jeg tenker meg om, så tror jeg de ikke har det. Jeg spiser litt, så vidt jeg sulter her. Jeg legger potetene mine sånn. Og så, hvem er det som fikk til å bli med meg? Var det deg? Ja. Da setter vi en sæden på deg, sånn at vi klarer å ri deg. Men da tror jeg ikke det er noe annet, folkens, for at denne villagen her var ganske skuffende og liten. Vanligvis så bruker de å være større, men ja, det var sånn, håper jeg. Jeg måtte bare forsikre meg til å huske hvordan jeg gjorde det. Men der er det til meg en creeper. Skal vi se, er det noen andre mystiske udyr ute nå? Jeg tror det er det. Ja, men da tror jeg, folkens, at vi er rett og slett herlige, for da tror vi ikke det er, det er rett og slett ikke mer spennende her bortpå. Der er det til meg en zombie, så hvis jeg går av hesten, så er jeg i hvert fall den trygg. Jeg må bare komme unna litt, jeg. Det er ikke så lurt med å stå imellom dem. Da får jeg ikke gjort så mye. Sånn. Det synes jeg gikk bra. Det gikk jo egentlig ganske bra, det. Men det var litt synd at det ikke var så mye mer å finne på i denne villagen her, men det går jo alltid sånn å finne på andre ideer. Alt det på å si. Skal vi se, nå er veien min hjem den veien. Så jeg må komme meg hjem den veien. Så da tenker vi rett og slett at vi kommer oss hjem igjen. Og hopp, sånn. Jeg vil ikke bli sprengt i filler av creeper her, så jeg tror jeg best kan komme hjem, folkens. Og så avslutter jeg der, og nå har det veldig fint om det ikke, det tar litt lang tid før det loader her, det er veldig fint om du ikke gjør det. Der tok jeg deg jo, Skelly. Hvor var det hesten gikk igjen nå? Det er vel en takk lang tid før du låter frem her. Til denne grunn. Det er jo ingenting for så vidt, men nei, der er den. Hva, har du gått helt oppi der, du? Det var jo ute der. Jeg gikk jo av deg, men ok, greit nok. Der, ja. Skal vi se, kommer jeg vekk herifra, sånn. Skal vi se, nå vil jeg bare se, jeg ser... det er lava og greier, ok. Åh nei, creeper. Jeg vil ikke at du skal sprenge med filler.
Åh, jeg har vært litt sånn usikker på hvor jeg faktisk skulle gå inn her, folkens, på grunn av... Ok, der er villagen. Jeg tror vi prøver dette en gang til, ja. Villagen der, og så fortsetter vi den i veggen. Så da er det ikke noe problem med ikke å være det, da bare... Oi, det kjenner piler etter meg her, hører jeg? Nei, det er ikke vilde det, men vi bare kommer oss i mat, og så tenker vi at vi avslutter episoden. Sånn, ok, da er vi inne. Og hesten har plassen sin her, så jeg blir ikke lagd noe her som hesten, sånn at den kan komme lett inn og ut med hesten, men da burde jeg ha... Sånne her ropes, sånne her tærslag. Enten det, eller så burde jeg lagd det lett å komme inn og ut der. Men uansett, oi, begynner å få hikke, folkens. Da tenker jeg faktisk det var det, og så er det egentlig ikke noe av meg på meg nå. Her er Skelly. Er den på taket? Ja, han er på taket. Det kom ikke så mye, jeg skulle si. Men ok, da er vi vel egentlig ferdig med sesongen der, folkens. Oi! Heks! Det er første gang i serien hvor vi faktisk ser en heks! Ok, interessant. Vet du hva, det må vi gjøre. Som avslutning på denne sesongen, så skal jeg slåss mot heksa. Og for å gjøre det vanskeligst mulig for meg, skal jeg ta av med armoren. Ok. 3, 2, 1, go! Au! Come on! Dette var ikke så vanskelig da. Au! Det er ikke bra. Dette der går som vanligvis helt til jeg får et halvt hjerte. Eller han stopper som regel. Ja, mens vi venter på at denne gifta avslutter, eller stopper, så tenker jeg det at jeg skal avslutte episoden her, folkens. Og så får vi bare se videre i, ja, rett og slett i neste sesong, skal jeg ta det å si. Og det blir jo egentlig neste, ja, det blir jo for så vidt allerede i neste episode-serie som jeg allerede gjør, da. Eller første episode av neste serie, tenker vi gjør, sier vi. Og så må... Håper det i hvert fall likte å se alle episoden som var, og litt synd at vi ikke kunne gjort noe mer, eller satt oss noen mål, men det kan vi gjøre til neste år, vet du. Neste år er det veldig fint å gjøre det, for da kan jeg bruke hele året på meg om jeg vil. Og jeg ville bare avslutte denne her sesongen her nå, før året var omme, og egentlig før jul, så... Så da håper jeg for folk vil kose seg i jula, også, og med ribb og alt som er, så... Og så håper jeg dere får mange fine julepresanger og alt det der. Og så ses vi vel i Valheim. Jeg skal game for dere neste gang. For det kommer til å bli en litt pause nå, for jeg begynner med Minecraft. Men det kommer til å bli med Minecraft på kanalen. For neste gang så tenker jeg skal... Jeg vurderer en byggeserie på kanalen min neste gang. Så det blir nok ikke sesong 2 på en liten stund, men... vi skal finne på noe. Vi skal finne på noe. Så da håper jeg for at dere likte å se på denne episoden, og så ses vi vel i neste episode av Mino spiller Minecraft, folkens. Og det er vel ikke så veldig mye å gjøre nå, enn å ønske alle god jul, og godt nyttår kan jeg ønske dere i romjula, for det er mest sannsynlig at det kommer en video i den tida. Og så ses vi vel i neste video. Så da takker dere så veldig mye for at dere så på, og hvis dere likte denne videoen, så setter jeg utrolig stor pris på. Hvis dere trykker like og deler videoen, for det hjelper kanalen min til å vokse. Og hvis dere vil, så kan dere støtte meg på Patreon, hvor jeg vurderer å faktisk lage en Patreon som er egen Patreon til den norske kanalen min. Jeg vet ikke om det er nødvendig, men vi får se. Uansett, dere kan støtte meg på Patreon hvis dere vil, og alt det der, linken til alt dette greien der, er i beskrivelsen ned under. Og så gjerne join Discord-channelen min hvis dere har lyst til det, hvis dere har lyst til å prate rett og slett om. Men jeg kommer ikke til å bli så veldig... Altså, det kommer ikke til å bli så veldig lett å få kontakt med på Discord i løpet av jula, men at jeg er jo tross alt hos familien. Så...
Det blir liksom det. Men da ses vi vel i neste episode av... Eller i neste video, så jeg si. Så da håper jeg dere likte denne videoen, og så håper jeg dere koser dere veldig mye i jula, og så ønsker jeg dere alle sammen en... ja, noe veldig god jul og godt nyttår, så å si. Nyttår kommer jeg til å si i en gang til en mest sannsynlig romjula, men uansett. God jul alle sammen, og så ses vi i neste video. Takk for at dere så på, og ha det bra.